Lykke til. Tusen vi takk. Gleder oss. Det en heldig baby som skal få godnattasanger med den stemmen der. Du synger dritbra. Du har en utrolig bra sangstemme. Takk. Men The Stream ikke en sangkonkurranse. Det handler ikke om hvem som synger best. Det handler om hvem som en artist som stikker seg ut. Så jeg synes jo at du ødelegger litt for deg selv når du velger så gamle låter. Okay. Også med Think Twice, som var med Celine Dion på hjemmesiden, at det blir veldig sånn utdatert. Yeah. Så jeg klarer ikke å se hvordan jeg skal jobbe med dette videre i The Stream. Nå sitter jeg her og skal prøve å finne en artist som jeg kan jobbe med, og som jeg tror kan slå an kommersielt blant det brede laget av folket. Og der tror jeg dessverre at det her ikke godt nok. Okay. Så jeg må dessverre takke nei. Okay. Så beklager, du ikke videre i The Stream. Mm. Takk for at jeg fikk lov å komme i hvert fall. Ja, takk for at du kom. Takk for at du kom. Takk. Jeg kommer jo ikke til å gi opp uansett. Nei, jeg vet jo at jeg kan synge, så da kan jeg heller komme tilbake. Mm. Så har du en viktig oppgave på gang her også. Ja, selvfølgelig. Det det viktigste. Tusen takk for at du møtte deg på. Så er jeg ikke videre, men lykke til. Tusen takk.